Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med meg her I dag. Vi fortsetter litt der vi slapp. Jeg har gjort et par små endringer. Det jeg har gjort at jeg har gått inn på de her, og så har jeg lagt til opptaksregler, og da fjernet alle de som var voksne fra den klubben til Fabian. Og det jeg lovte da forrige gang var jo at vi skulle fokusere litt på bobling, så det tenkte jeg at vi skulle gjøre I dag. Så det vi da gjør at da samler vi den klubben vår. Jeg tror at alle sammen her, fordi jeg fant noen sånne tenåringer på det stedet her. Jeg tror ikke at det noen flere tenåringer her nå, med mindre de har kommet seg inn uten at jeg har sett det. Så det vi da begynner å gjøre at vi inviterer til å spille med bobling, og så kan vi spille med Kataleia med oss, Ruben og Akito. Så da spiller vi med de her. Jeg ikke helt sikker på hva som skjer her nå, men det ble I hvert fall... Oi, Luna, vet du hva? Hun vil ha med vennlig introduksjon. Luna jo en tenåring, så det hadde jo egentlig vært litt fint. Kan du ta droppe det der? Så kan du ta hilse på Luna. Luna. Jeg litt usikker på hvordan vi uttaler navnet hennes, men skal vi se her. Klubber, inviter med klubb. Og bli med I klubben vår her. Vi har plass til to stykker til. Og Akito kan vi egentlig bare fjerne, fordi han egentlig en voksen. Tuller du, eller? Jeg vil gjerne bli med bowlingmesterne. Flott. Av en eller annen grunn så har ikke jeg lyd på spillet mitt her I dag. Jeg har prøvd å se på innstillinger og alt sånt her. Men jeg klarer ikke å finne ut hva det så hvis det plutselig blir et lite hopp over hovedtelefonen mine stikker av, så kan det være på grunn av at jeg gir opp. Og at jeg tenker at lyden her kommer ikke. Så ja, der kom Luna med, men jeg tror ikke Luna med og spiller her. Hugo jo også en tenåring, så ja, kanskje vi skal legge inn han også. For det jo greit å ha en litt sånn der venninnegjeng. Vennegjeng var jo det jeg skulle si. Sånn at Ruben og Fabian har noen å henge med, som jevnaldrende. Vet du hva, jeg bare tar av det her med en gang, fordi jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg sitter med dem. Fordi det kommer jo ikke noen lyd, så ja. Yes. Skal vi se her. Da driver vi og spiller litt bowling her. Vi har så innmari like ut. Og så liksom samme topp og sånn samme stil på dem, I tillegg til lik sånn turban-ting. Ja. Gratulerer med nye fete jobben. Jeg tror den kommer til å bli fantastisk for deg. Ok. Men de to her søsken? Mansouri og Mori? Det var nesten likt navn nå, vet du. Ja. Men vi på bowling, vi folkens. Det egentlig det jeg skulle fokusere på I dag, og ikke hva som skjer rundt her. Nå har jeg jo aktivert den her månelysboblinga. Det noe du kan aktivere uten å avbryte spillet. Så for eksempel da, hvis jeg gjør sånn her, så det bare da vanlig bowling. Men hvis jeg aktiverer den, så får du den der disco-boblinga på nytt igjen. Jeg synes egentlig den litt kulere enn den vanlige. Men det synes jeg egentlig I virkeligheten nå, men that being said, altså jeg ikke glad I bowling, altså jeg ikke flink I det, og på grunn av en helsemessig årsak så bowling forferdelig, altså jeg tror jeg aldri har likt noe særlig. Yes, men... Altså det jeg også la til på når jeg drev med innstillinger her I sted, da, så la jeg også til at du får poeng ved å være snill, ved å fortelle vitser og ved å være morsom.
Så da får de også sånne her klubbpoeng, som de kan bruke senere. Klang, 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 kom hjem av heltemodige ridderspirer, dra på dere rustningen og kom på ridderkveld og få rabatt. Det kanskje noe vi kan gjøre etter hvert, men jeg orker ikke å begynne med det nå. Oi, han egentlig litt sulten og trøtt og må på do og alt sånt. Så jeg tror ikke at vi kommer til å være her så veldig lenge, for jeg visste ikke at ståa var så dårlig med han. Oi. Summer Holiday, ja. Yes. Men det han kan gjøre er egentlig å skryte av klining. Ok. Det vet ikke du noen ting om, Fabian, fordi du har aldri klinet med noen. Men det jeg tenkte var jo at vi kan snakke litt med Luna. Kanskje Luna kan bli en kjæreste for Fabian etter hvert. Fordi jeg fikk et tips om å få en tenåringsgraviditet. Og det hadde egentlig vært litt kult. Og så morsomt og litt annerledes. Tenk da om Fabian hadde blitt tenåringspappa. Det hadde egentlig vært litt sånn, oi. Ja. Så ja. Da prøver vi oss på det. Kan vi gå og sladre litt, og så kan vi bli kjent med tøys og tull. Viser om antrekk. Spør om jobben. Der var kø vår full. Snakk om ostesmørbrød. Han har jo kongen av ramp, så han vil utføre 10 slemme eller rampete handlinger og bli mislikt av 2 simmer. Fabian har også vite at Luna er romantisk. Til bilder, og hun er en barista og går på skolen. Det hadde jeg nesten forventet. Siden det er en tenåring. Diskuterer interesser. Sutter om urettferdig liv. Jeg er sykelig opptatt av kjendis. Er det kanskje et sånn frampek til at vi får sånn kjendispakke igjen? Fordi det var jo både i The Sims 1, var det ikke i 2 år nå? Men det var i hvert fall i 3-eren der du kunne bli kjendis. Det hadde egentlig vært litt kult. Kan du ta klemme Luna? Ja, men vet du hva? Jeg tror at vi er nødt til å dra hjemme, altså. Han må så forferdelig på do, og han er sulten, og han er stuptrøtt, og klokka er dessuten 12 allerede. Han skal på skolen igjen i morgen, så ja, kan du droppe det der, og så drar du hjem. Og da kommer det til å ta 100 år, så skal jeg bare ta igjen den veien her. Spillet mitt er blitt forferdelig tregt etter oppdateringen som kom på tirsdag, var det vel? Og jeg skjønner egentlig ikke helt hvorfor det skjer. Nå tok jeg vekk en veldig stor bit av det her, fordi som jeg snakket om før den der lasteskjermen kom, så er spillet mitt blitt veldig tregt etter oppdateringen, og den lasteskjermen der tok plutselig 2 minutter. Så jeg skjønner egentlig ikke helt hva som skjer her, og det er egentlig litt irriterende. Det som er litt av problemet her nå er jo at jeg har jo ikke spilt med de andre på veldig lang tid, så de er jo selvfølgelig ikke trøtte i det hele tatt. Det er jo litt typisk. Men hun er på vei til do, og så kan hun da gå og legge deg etterpå. Og han må på do også. Det han kan få lov til å gjøre er å lese på senga til Mathias. Og så kan han bare ta og legge seg hele gjengen. For klokka er 3 om natta, så det er egentlig på tide å legge seg. Det jeg egentlig har litt grann lyst til å gjøre nå, er... Jeg har veldig lyst til å flytte til en annen leilighet nå. Oi, så dere det der, eller?
Ja, det var tidens glitch, men det jeg snakket om var at jeg har faktisk veldig lyst til å flytte nå. Jeg synes at vi har bodd her ganske lenge. Jeg litt usikker på når vi flyttet inn i leiligheten her, men det ganske lenge siden. Og Fabian trenger hagearbeid til den jobben sin, for han trenger ferdigheter innenfor det. Og jeg tenker da at siden vi da må egentlig drive med hagearbeid, så kan på en måte det være en jobb for Igor Gunther. Fordi han tjener jo ikke bra. Han tjener 41 millioner i timen. Og ja, det stemmer. Jeg skiftet egentlig jobb på han. Men ja, for nå er det Grella som tjener dårlig. Så men det kan gjøre det er jo at vi sier opp jobben til Fabian. Og så kan det være jeg er litt usikker på hvordan jeg skal ha gjort det her eventuelt, men altså det kan jo være en sånn der ekstra jobb da for både Grella og Ivo Gunther. Det er ikke noe problem det. Men jeg tror nok ikke at det blir denne episoden her, fordi jeg er i en periode da hvor jeg ikke har så veldig god inspirasjon til bygging. Jeg driver jo med flere deler med livestreams nå, som går på lørdager. Men det blir på en måte noe litt annet, fordi der har jeg på en måte en visjon, og jeg har muligheten til å snakke med dere som ser på. Så der kan jeg på en måte, hvis jeg plutselig står fast, så kan jeg da plutselig spørre dere hva dere tenker. Fordi i den Rags to Riches challenge min da, så prøvde jeg å bygge et hus der. Det ble ikke bra. Og så prøvde jeg å gjøre det om, mens jeg ikke hadde kamera på. Det brukte jeg nesten 5 timer på. Og jeg ble aldri fornøyd, og jeg klarte ikke å få en ordentlig visjon på hva jeg egentlig var ute til. Så ja, altså, det ble på en måte bare altså, jeg prøvde, og jeg fikk det på en måte ikke til. Så ja, jeg litt usikker der. Altså, jeg tenker nok at jeg må nok tegne, eller i hvert fall prøve å mane frem en idé på hva jeg tenker. Fordi jeg tenker jo litt at Grella sin stil er jo den der eksentriske, masse farger, ikke noe som egentlig passer sammen. Mens Ivo Gunther er litt mer, han er litt mer på andre siden, så han er litt mer sånn, ja, altså, passer litt mer på at det skal være stilrent og sånn. Server mat. Der tok hun seg litt mat, og så må hun sterilisere hendene. Da tar vi det her ved vaskehender. Diskutere arbeid med en kollega. Får jeg gjort det med Dom? Jeg lurer på hvem han har gift med. Så han har skiftet etter noen. Oi, der sto han jo. Diskutere arbeid. Der. Det her er jo en god start, det. Er det noen av de her som trenger å res? Yes, den nederste der trenger det. Ta en kopp med kaffe, klage over arbeidet til en kollega. Kan vi gjøre det med hun her da? Madison. Avslutt siste episode. Morsomt. Der skal vi se. Jeg bare tar et pause, for det er veldig lurt å gjøre når du skal gjøre det her. Ramp da. Nei. Jeg kan ikke finne noe klager over arbeid. Jo, der. Klager over arbeid. Så skal vi ta oss en kopp med kaffe. Kaffemaskinen vår er jo her. Ta en drink.
Så spør en kollega om arbeidsdagen, og så skal vi undersøke helserapporter. Der. Kan du bli ferdig med den koppen din, eller? Herregud, det tar lang tid. Ekkel brygg, den kaffen var ekkel. Men spør kollega om arbeidsdagen. Kan du spørre om dagen, kanskje, eller? Litt usikker på det. Server mat til en pasient på behandlingsbenken. Så leis. Res senga. Får jeg ikke gjort det, nei. Det får jeg ikke gjort med noen av de her. Prate med kollega. Kan vi så gå og prate med Madison igjen? Vi blir kjent med. Diskutere arbeid. Der. Så skal vi sterilisere hendene våre igjen. Har hun langt igjen til hun blir forfremmet? Det er ganske langt, ja. Det er det. Skal jeg prate med kollega to ganger, spør om lønn og ja, gi oppdragelsestips, kanskje? Snart har vi fått gullet her. Vi tar en god bit mellom der, vet du! Det gir jo en veldig boost, og i tillegg i god tid før vi er ferdig. Så det er jo egentlig bare bra. Kan vi se om vi får gjort noe med de her? Behandle pasient. Behandle stjerner i blikket medisin. Pasienten er kurert. Den medisinske behandlingen av Cataleya Brune var vellykket, og sykdommen hennes ble behandlet. Grella fikk bedre jobbprestasjoner etter å ha diagnostisert problemet. Kan vi gå på neste her da? Nei, ikke servere mat. Undersøk. Diskuter generell helse. Det er vel ingen av de her andre som har fått diagnostisert, kanskje? Skrivet medisiner mot promping og fnising. Det var veldig simple de oppgavene jeg hadde her i dag. Det er egentlig veldig fint. Vi tar red i sengene her. Sånn, da var egentlig alt klart til neste her nå. Arbeidsdagen er snart over, men de er fint. Jeg tror ikke jeg kommer til å ta inn de her, fordi det var så enkelt med de andre. De var liksom ferdig og alt, så ja. Vi er ferdig med et kvarter her nå. Fyller den at du begynner med det her sånn rett før vi skal gå hjem igjen. Grella har gjort en fantastisk jobb i dag. Det er helt tydelig at fremtiden byr på forfremmelser og god helse for alle i nabolaget. Grella har blitt forfremmet portør. Hun kommer nå til å tjene 5 simoleoner mer per time, totalt 23 simoleoner per time. Hun har også fått følgende bonus, 192 simoleoner, nye klær, Dr. R. Ønkens monter, ikke fullt så blind plakat. Neste skift er lørdag klokka 7. Den er grei. Men da tror jeg nok kanskje at jeg avslutter denne episoden her. Den blir ikke så veldig lang i dag, men det er litt på grunn av at, som jeg har nevnt før, det er litt sommerferie på Grella og familien her nå. Så
Det blir litt kortere og mindre episoder i sommer, og så får vi se hvordan det blir når høsten kommer. Altså, jeg kommer ikke til å kutte ut den serien her, men som jeg har sagt, så Vanilla Freeplay er ikke helt noe for meg. Så jeg har fått litt tilbakemeldinger fra dere som har sett på den serien her, at dere syntes at Grella var spennende i starten, men at dere merket det så på meg etter hvert at jeg kjeda meg med gameplayen her, og det ble på en måte et sånn stress, altså sånn element til stress i hverdagen min. Nei, jeg orker ikke å drepe feil nå. Men altså det var sånn, jeg måtte stå opp grytidlig om morgenen, fordi jeg følte at jeg ikke hadde gjort jobben min ved å spille inn en episode. Og det er ikke helt rett, altså det her skal være gøy. Og det var en periode der det var ikke gøy for meg i det hele tatt å spille inn de episodene her. Så derfor så da ble det sånn. Så får vi se hvordan det blir senere. Men nå skal jeg avslutte denne episoden her. De farveltalene mine blir alltid så lange. Og ja, men da takker jeg for meg, og så håper jeg at du har en riktig fin helg. Det blir nok ikke noe retro-lørdag morgen på grunn av at Simen min døde der i går. Så jeg må nok bare prøve å se hva jeg skal gjøre der. Det blir nok mer spilling av The Sims 2, men om jeg skal opprette en ny sim, eller om jeg skal spille på storyen, det må jeg nesten se igjen litt. Men da sier jeg ha det bra, og takk for meg. Ha det!